Jeg heter Yasmin, og jeg er norsk muslim. Dette har jeg gjort i de tre siste årene, i frykt for at familien min skal se meg uten hijab. Syklet hver dag ned til bussen, og nær når postkassa, som er husets blindsone, tar han meg hijaben og en helt vanlig norsk person. Jeg har ikke fikkert innan en hijab stemmer. Jeg har ikke fikkert. Jeg har ikke fikkert. Jeg har ikke fikkert. كبر وانا اغسل ووالد كير مقشر الى موته وادو يا اخر اللي بعده هدي انسي معني كبر مركي والد كير مقشر ادو كانوا كل يبانيسا وحبي برانيسا وحن لو تلقلي سمعنيسا والد كان هذه جال علوكيس وحو جعلها الو ادو كان تبقنا واخرنا عمل كيس وحبا Jeg og mine søsken ble født i Saudi-Arabia. Og når jeg var 4 år, så flyttet alle søskene mine og min mamma til Egypt, mens min far flyttet til Norge. Når jeg ble 6 år, så døde min mamma. Og da ble alle søskene mine helt alene i Egypt. 8 måneder etter mammas død, så fikk vi endelig lov å komme til Norge. Så var det OK til Bø. Min heimplass. Jeg husker at jeg begynte i 1. klassen. Fikk meg venner straks. Og levde det jeg nå i dag vil kalle et normalt liv. Hjemme er jeg muslim, mens ute er jeg en annen person, men jeg er fortsatt muslim. Det jeg gjør hjemme er at jeg ber. Jeg gjør det som er plikta for en jente og en dame skal gjøre i den muslimske religionen. Mens når jeg er ute, så er jeg lager vennene mine og har det artig. Min pappa brukte og enda bruker å få telefoner fra andre muslimer. Og de sier, hva er det datteren din driver på med? Hvorfor har hun på seg hijab? Og hvorfor har ikke hun på seg en burka? Pappa blir selvfølgelig satt på en vanskelig posisjon. Han har oppvekst oss 6 unger, helt alene, og står nå med å ta et valg. La meg være den jeg er i dag, eller gjør meg en ordentlig muslim. Dette er veldig tungt for han, pappa. Han har latt meg være den jeg er i dag. Men han har fortsatt ikke gitt opp håpet om at jeg en dag skal bli ordentlig muslim. Når jeg var mindre og kom til Norge, så var det ikke så strengt. Jeg var ikke pliktet til å bruke hijab. For jeg var bare 6 år gammel, og jeg er helt enig i det de sier, for at jeg lærte det. Jeg lærte til å følge reglene mine, jeg lærte til å se. Jeg håper for Guds skyld at en dag at ta på meg hijab. Føler jeg meg mest muslim eller norsk? Det er et spørsmål jeg stiller meg ganske mange ganger. Og svaret på det er, jeg føler meg norsk muslim, rett og slett.
håper for Guds skyld at i fremtiden jeg blir til den personen jeg vil bli, og har de forventningene familien min har. Jeg håper at en dag at jeg plutselig bestemmer meg for å bruke hijab. Om så det skal være i evig tid eller for en time. Jeg håper å gjøre familien min stolt. Mer stolt enn hva de er nå. Jeg håper at min pappa ikke må ta flere vanskelige valg på min vegne. Jeg håper jeg blir den personen han vil jeg skal bli. For uten han og familien min så hadde det vært ingenting. Uten deres støtte og deres meninger hadde det vært opprevet. Og hvis min mor hadde levd i dag, så håper jeg at hun også hadde vært stolt av meg. Jeg vet hun ser ned på meg hver dag. Og jeg håper virkelig jeg ikke har skuffet henne. Det er det jeg vil bli. Jeg heter Jasmin, og jeg er norsk muslim.